Sant? Helvete. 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 Helvete, så fin pepperkake. Helvete. Helvete. Helvete, det blir for smått. Helvete. Svarte faen. Lisa. Helvete. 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 Hva i helvete? Fyre meg. Helvete. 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 Hva i helvete er koden? Så du skjønte det da du tenkte at du koblet sammen de der, og så skjønte helvete. Grete, bare stikk til helvete. Helvete, jeg vet dette her. Helvete, den er lei. Helvete. Ikke vask her. Hvorfor jeg her? Ikke... Helvete, faen! Helvete. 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 En engjørning. Et... Whoops. Helvete, altså. Jeg er nødt til å hjelpe hverandre litt, vet du, Svein. Helvete. Helvete, altså. Hold deg unna! Helvete. Hvem faen var det som slo meg ned? Hvordan i helvete?